Takk. Ronny Kjelsberg, jeg sitter på Fylkestinget i Sør-Trøndelag for Rødt. Og jeg må jo si, når jeg sitter og hører på den debatten her, så det jo litt sånn kjedelig konsensus. Det jo det om norsk skole, og egentlig så blir jeg litt overrasket over at man faktisk fete det da, at du har hørt på det som ble sagt i går. For nå i hvert fall så mye jeg har opplevd i norsk skoledebatt, det jo at skolen ofte får enten skylda for, eller i det minste da ansvaret for å prøve å rette opp i veldig mange problem som har en opprinnelse langt utenfor skolen. Og det som vi fikk høre i går om sammenhengen mellom sosiale ulikheter i samfunnet og mange sosiale problemer, blant annet problemer i skolen, det burde jo absolutt ligge til rette for en veldig klar og tydelig ideologisk debatt. Og jeg tror jo at for å løse veldig mange av problemene i skolen, så må vi se utenfor skolen, og kanskje like viktig å ta en prat med finansministeren som med kunnskapsministeren. Takk.